ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲਾ। ਸੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੰਜ ਦਰਿਆ ਦਾ ਸੂਬਾ ਪੰਜਾਬ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਸੀ ਮਸਾਲੇ ਮਿਲ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲੇ ਦੇ ਖਾਣੇ। ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲਾ, ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਰੂਸਨਹੋਫ ਗਾਤਾ ਈਸਲੋ। ਚਾਹੇ ਇੱਥੇ ਖਾਓ ਚਾਹੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ। ਸਾਡਾ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ 6233800 ਪੰਜਾਬੀ ਮਸਾਲਾ। Alle ordentlig velkommen. Så vil jeg invitere imamen her i moskeen, Mehmood Al-Hassan, til å resitere fra Koranen, og etterpå vil Islamsk Råd Norges styreleder Gulam Abbas oversette til norsk for oss. Vær så god. Bismillahirrahmanirrahim. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا صدق الله العظيم. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, i Allahs, det mest barmhjertige, mest nådelige navn.
Og uten tvil, vi har gitt Adams barn ære, og vi satte dem på forskjellige transportmidler, på land og i havet, i byer, ørkener, hav, elver. Og vi forsynte dem fra det rene, og vi gjorde dem overlegne de fleste vi har skapt, og har gjort dem høyere stående. Kom i hu den dag når vi vil kalle på enhver gruppe mennesker sammen med deres anfører. Den som vil få sitt gjerningsregister gitt i sin høyre hånd, vil lese sitt gjerningsregister med glede, og vil ikke lide urett så mye som en tråd. Koranen, kapittel 17, vers 70 og 71. Takk skal dere ha. Jeg ønsker deg velkommen en gang til. Og det er en stor glede å få si et par ord til dere før vi skal gå i gang med et spennende program og en viktig konferanse. Mitt navn er Ingrid Rosendorf-Joyce, og jeg er leder for Samarbeidsrådet for tros- og livssynssamfunn, STL. STL er et samarbeidsråd som samler hele bredden av tros- og livssynssamfunn i Norge. Det er 14 medlemmer fra majoritetskirken, den norske kirken, til andre store tros- og livssynssamfunn, som den katolske kirke, islamsk råd, Norge og humanetisk forbund, til mindre tros- og livssynssamfunn, som hindu kultursenter, det mosaiske trossamfunn og holistisk forbund. I STL representerer jeg den katolske kirke, der jeg til daglig jobber som samfunnskontakt. I STL jobber vi dialogisk for å øke kjennskapen til og forståelsen mellom de ulike tros- og livssynssamfunnene i Norge. Og vi jobber politisk for å sikre likebehandlingen mellom de ulike samfunnene. I dagens og morgendagens konferanse ønsker STL å sette unge i tros- og livssynssamfunnene i fokus. Det sies at dagens ledere i ungdomsorganisasjonene er morgendagens ledere i moderorganisasjonene, og det stemmer. Men dagens ledere i ungdomsorganisasjonene er også dagens ledere, ikke bare i egne ungdomsorganisasjoner, men i den større sammenhengen. STL har sett og har kjent at rekruttering i egne rekker er uhyre viktig, men det er også vanskelig. Denne konferansen er et forsøk på å bidra inn i det. I Norge har vi de siste 20 årene brukt krefter på å gjøre Norge mer likestilt for tros- og livssynssamfunnene, og det går absolutt riktig vei. De siste årene har det blitt tydelig og tydeligere at lederskapet vi trenger for både oss selv som minoriteter og for fellesskapet er ganske annerledes enn bare en generasjon tilbake. Vi har pleid å være ganske god på likhet i Norge. Nå må vi øke vår kompetanse på mangfold, kompleksitet og forskjellighet. Kravene skjerpes for oss alle. Norge har på noen måter, tross Facebook, Twitter og Instagram, blitt mer uoversiktlig. De store globale utfordringene, som klima, ressursfordeling, frykten for det fremmede, flyktningskapende konflikter, er tett innpå. Ja, de er helt inn over egen dørstokk. De store utfordringene kan vi bare løse i fellesskap. Vi må ta vårt ansvar for å møte utfordringene på en konstruktiv måte. Vi vet alle hva som står på spill. Demokratiet, planeten vår, økonomien og fornuften. Religionene fremstår både som deler av problemet og som kilde til løsninger på mange av utfordringene. Tilsammen har vi flere tusen års erfaring med å krige og bråke, men også med å løse konflikter og få til gode fellesskapsløsninger og fredelig sameksistens. Dette må hentes frem. STL har tro på egen ungdom. Vi tror at dere som ungdommer i et land som Norge og en reflektert tilhørighet til tros- og livssynssamfunn har en solid base for å kunne yte godt til fellesskapet. Vi tror at tiden der vi i de ulike tros- og livssynssamfunnene satt på hver vår tue og bare sørget for egne behov, er over. Vi må løse felles utfordringer i fellesskap. Mine erfaringer kan være nyttige for folk utenfor den katolske kirke. Dine erfaringer kan bidra til min læring. På denne konferansen ønsker vi refleksjon rundt de utfordringene vi står overfor som tros- og livssynssamfunn i Norge.
Et særlig blikk blir det på forebygging av ekstremistiske holdninger og hatefulle ytringer. Minoritet og majoritet, identitet og konspirasjonsteorier. I Norge har vi en kronprins som allerede i mange år har fokusert på det unge mennesker kan få til hvis dere blir sett og hvis dere får slippe til. STL vil bidra i dette og gi dere plass i utdanningsløp og styrerom. Så velkommen til dette første av forhåpentligvis årlige samlinger der verdibasert lederskap i tros- og livssynssamfunn skapes og styrkes. Takk til Kulturdepartementet for finansiering av konferansen, og takk til dere som er med. Lykke til med dagen, nettverkingen og visjonene fremover. Og da er det en ære, men først og fremst en stor glede, å kunne invitere Hans Kongelige Høyhet, kronprins Haakon, til å dele noen refleksjoner med oss. Kronprins Haakon, ordet ditt. Kjære alle sammen. Jeg står nå foran dere som et menneske. Sånn som du også er. Med alle mine feil og mangler, men også, håper jeg, noen kvaliteter. Og det jeg tenker er noe av det viktigste, er at vi i kraft av å være menneske har mye mer til felles enn det som skiller oss. En filosof som heter Kwame Anthony Appiah har et sitat som jeg etter hvert er blitt glad i. Jeg kjører på engelsk, men det går nok bra, tror jeg. It is crucial to remember always that we are not simply black or white or yellow or brown, gay or straight or bisexual, Jewish, Christian, Muslim, Buddhist or Confucian, but we are also brothers and sisters, parents and children, liberals, conservatives and leftists, teachers and lawyers and automakers and gardeners, fans of the Padres and the Bruins, amateurs of grunge rock and lovers of Wagner, movie buffs, MTV holics, mystery readers, surfers and singers, poets and pet lovers, students and teachers, friends and lovers. Norge i dag består av veldig mange ulike typer mennesker. Og derfor så er det viktig å jobbe med forskjellighet på en konstruktiv måte. Dette er et arbeid som kan være utfordrende og til og med veldig vanskelig. Ikke desto mindre, og kanskje nettopp derfor, er det så viktig. Derfor er jeg glad for at Samrådet for tros- og livssynssamfunn, Samarbeidsrådet for tro- og livssynssamfunn, har bestemt seg for å arrangere en konferanse for unge ledere. Gjennom aktiv dialog er dere her for å samarbeide på tvers av livssyn, for å skape forståelse og for å bygge tillit. Dette ligger som en grunnplanke under et av konferansens formål, nemlig å forebygge ekstremistiske holdninger blant unge. Dere er med på å forvalte noe av det viktigste i mange menneskers liv, deres tro og livssyn, det som skjer i menighetene og organisasjonene deres, setter dagsorden, og dere som sitter her har påvirkningskraft i noen av de viktigste og vanskeligste spørsmålene i vår tid. Mange søkte dere å få svar på grunnleggende verdispørsmål, liv og død, toleranse og åpenhet, identitet og tro. Dagens og framtidens lederarbeid i tros- og livssynssamfunnet er viktig for at vi skal ha et raust og inkluderende samfunn i Norge. Å være med på å forvalte folks verdier er et stort ansvar, og gir store muligheter. Hvordan dere velger å utøve eget lederskap, har konsekvenser for andres liv. Mange snakker om verdibasert ledelse, og det finnes ulike definisjoner og versjoner av filosofien.
Jeg tenker at det handler om at ledere tar ansvar og sammen med medarbeiderne utvikler holdninger og kultur. Det handler også om at man tar valg basert på langsiktighet og varighet. Mange suksessfulle ledere styrer etter verdier, og de klarer å ta langsiktige hensyn når de står i vanskelige dilemma. Bærekraftig og menneskelig utvikling er prinsipper som blir mer og mer viktig for fremtidens ledere. Vi møter alle på dilemmaer. Dere også, vet du. Og selv om den vanlige driften i organisasjonen deres sikkert også handler ganske mye om dagligdagse utfordringer, møter dere kanskje flere eksistensielle problemstillinger enn mange av oss andre. Et verktøy som jeg tror på er å bruke verdighet som kompass i dette landskapet. Alle mennesker har sitt iboende, medfødte menneskeverd. Denne umistelige verdien har man utelukkende i kraft av å være et menneske. Vår verdighet kan styrkes når vi opplever at våre rettigheter og frihet respekteres, og når vi lever i en situasjon der vi kan gjøre valg og handlinger som bygger opp vår selvrespekt, integritet og nestekjærlighet. Om man spør seg, vil beslutningen jeg nå er i ferd med å ta styrke menneskers verdighet, flytter man fokuset bort fra seg selv og over på andre. Og dette kan virke på mange nivåer, i skolegården, blant venner og i familien, på jobb, i internasjonal politikk og utvikling, og i menigheten og organisasjonen din. I ledelse basert på verdighet tror jeg det ligger mange muligheter for positiv forandring. Unge ledere er blant de viktigste ressursene vi har. Dagens unge ledere spiller en viktig rolle i arbeidet med fortsatt å bygge et moderne Norge som er godt for alle å bo i. Denne kapitalen må vi sammen forvalte. STL har gjennom konferansen deres tatt dette på alvor og bidrar positivt til forvaltningen av denne ressursen. Det er gjennom samling og dialog at forskjellene blir en styrke og mangfoldet en ressurs. Lykke til med konferansen. Tusen takk for inspirerende og fine ord. Det var en god start. Jeg heter Anniken Fleisje og jobber i Samarbeidsrådet for Tros- og livssynssamfunn. Jeg vil nå introdusere konferansens første foredragsholder, Silvia Ceres. Hun er tidligere leder i Fast Search and Transfer og Microsoft, og jobber nå som investor, gründer og styremedlem i flere selskaper, blant annet Nordea. Silvia skal snakke om Punjabi.